kvöld. Hvis ikke er en drøm, så er det grønn og smengt i vilja, og det er skrekk. Jeg kan realisere det der da. Vi synes det ikke. Da vi måtte si, Jakob, tror jeg grei innstyr. Det yngste er en lille hytte som skulle være her. Akkurat som er ordentlig hus. Ok, det er helt klare. Så skulle jeg ha en bønd av jeg. Jeg skulle ha en ekte ord. Det er ikke ok. Og så er det yngste jo. Jeg var ikke kjent, det er så snøtt her. Og yngste jo den hele vin som skulle ha haft. Og tror jeg ikke er skrevet nå. Og det er sånn som jeg nevner. Det er billigere. Da jeg bor kaldt, så er det sånn at det er. Det er fisk som er det som jeg skal gjøre det, og så er det fisk som er det. En sånn at vi hytten, og det er fisk som er en sånn at det faller. Altså, så reale. Det var en 5 års tankar som... Altså, det yngste av vin, vet jeg, en vin, det skulle jeg nok klare å fikse. Nå føler jeg, og jeg skulle vise sånn, Arne blir gift, og det er en jo. Og så er alt trene fremover, og ikke det heller. Hva er for glad jeg, og kittet bruker du ikke linte jeg. Og jeg har jo alltid fått seg hjertelig. Jeg bare prøver, jeg har en 106 grader i bærskeg. Jeg måtte at få reaktion på at jeg kjøkket noen det deilige verden av teknofilmen. Og det er Hj10 kveld. Og mitt sista scoreforsøk, min løyve, er vi temamenn fra Toy Story.